Da de fire første forelesningene fra i går lagt ut på HimOLX, og de finner du da de siste forelesningene der. Så da det bare å trykke på dem, så skal det fungere. Og når vi trykker på dem, så tar det litt tid å bare koble opp, men det kommer. Og som vi sa til dere i går, den knappen her er viktig å huske på, for da kan dere velge om dere vil se tavla eller om dere vil se projektoren. Den kan dere styre, den knappen her oppe. I tillegg til det, så ser dere her nede at dere kan stille hastigheten, og 1,4 er kanskje det mest fornuftige. Eller vanlig hastighet 1,0. Det er det ene. Så husk også på Facebook-siden vår. Det er et ekstra tilbud som vi gir til dere. Hvis dere vil spørre om faglige ting til alle støgne tider, så er det bare å legge det ut der. Vi la ut en del poster i går, her nå, og da la jeg ut disse der kortvideoene. Altså de 4-5 første kortvideoene la jeg ut, som er egentlig så er 45 minutter an, brutt ned til 5 minutter og 10 minutter. Det er veldig sunt å gå gjennom dem. Og som sagt, det du gjør da, da må du gå på Matt 100 for å finne det, for det er der så små videoene ligger, på Matt 100 hovedkurset. Da går vi inn på 36 åpne emner her nå. Og når vi går inn på 36 åpne emner, så får vi en liste over alle fag som ligger på video. Og da går vi inn på hovedkurset matte. Og etter vi har gjort det, så går vi inn på videoer. Og da må dere huske på å velge her nå. Dere er nødt til å velge både alle de tre fanene her nå. Det første er å velge år, og da må vi velge fjoråret, for vi laget dem i fjor, 2014. I tillegg til det, så kan du da gjerne velge å se alle videoene på ett brett, i stedet for bare å ha dem 20 første, for da må du bla litt her. Så det kan være like så greit å bare velge alle, så får du bare en kjempelang liste over alle forelesningene som var i fjor. Og her kan du faktisk se hele kurset altså, fra i fjor, så det er veldig greit å ha det der. Om du vil ligge litt foran om du har lyst til det, så er det fullt mulig. Men når det gjelder type da, da velger vi ikke forelesning slik som det er default, men vi velger kort video. Og da får vi, blar vi helt ned da, algebraiske uttrykk, kvadratsetningene, konjugatsetninger, potenser, standardform, kvadratrot, generalisert kvadratrot. Det var den som hadde en N på balkongen, husker vi. Og så brøkregning, som er litt vanskelig, og som vi skal begynne med nå i dag. Alt dette her, ABC-formen, ligningssystem, det kommer vi borti. Så vi bare går inn der nå og ser disse 5 minutter av. Husk også på panorama, som dere gjerne kan bli like på Facebook, for her poster vi ut her egen høyskoleavis, som dere kan gjerne holde dere oppdatert på, og ting som skjer på campus, og ting som er aktuelt for dere som studenter. Så har jeg tenkt å vise dere litt grann hvordan øvingene i hovedkurset vil bli. Bare for å gi liten teaser, skråstrek reklame, i den grad å vise hvordan innleveringen er, i den grad det kan være reklame, så skal jeg vise dere hvordan jeg kommer til å legge opp hovedkurset. Jeg kommer til å lage øvinger på hovedkurset, som er sånn at det er hentet fra økonomiverden, og det er hentet fra logistikkverden. Slik at deres første møte med logistikkproblem, og deres første møte med økonomiproblem kommer faktisk her gjennom matta. La meg ta et eksempel. Dette er øving 1, og skulle tro kanskje da at øving 1 så får du ikke så mye, har vi ikke lært så mye at vi faktisk kan gjøre noe innen for eksempel økonomi, men det kan vi. Se bare her. Dere skal ha, jeg vet ikke når, men jeg lurer på om det enten til høsten eller våren, så skal dere ha makroøkonomi. Søkk 100. Der er noe som heter generalbudsjettligninger, så hvis dere trykker på den, så er det en hyperlink, og da ser dere hva generalbudsjettligninger er i Wikipedia. Den har dere sikkert aldri hørt om, men det er ikke så farlig, for det får dere lære mer om i det kurset.
Og det fullt mulig å gjøre disse øvingene her nå, selv om dere aldri har hørt om generalbudsjettlinja. For det vi skal gjøre her matematikken bak det her, altså algebraen. Og det meste parten av den oppgaven der kan vi nå nesten allerede. I hvert fall når vi ferdig med dagen i dag, så vi faktisk i stand til å løse en oppgave 4 der. Og den ser sånn ut, generalbudsjettligninga, og så forklarer jeg symbolene her nå. Og så skal vi se på en spesiell modell når C-en, konsumfunksjonen, gitt ved det her. Og I-en, investeringa, gitt ved dette uttrykket. Og der R altså realrenta. Og da skal vi sette den ene ligninga inn I den andre og løse isolert med hensyn på renta lille R. Da får du ligning 18. Og det her sånn vis at oppgave, da blir det litt algebra. Og skal vi gjøre de stegene. Så gitt at vi har en situasjon da vi ser på makroøkonomiproblemet, som mer en sånn globalt makroskopisk problem, og vi har generalbudsjettligninga, vi antar en spesifikk modell, såkalt ISLM-modellen, som dere lærer mer om senere, så kan vi ved hjelp av algebra komme frem til 18. Det ser vanskelig ut, men vi kan faktisk det der nå. Og vi skal ha mange øvingstimer hver uke, der både I og hjelpelærere her og hjelper dere. Og da sitter vi sånn som vi gjør nå, og sånn som vi gjør I øvingstimene, og så kommer I og hjelpelærerne rundt og hjelper dere. Da har vi veldig god kapasitet, mye mer kapasitet nå enn at jeg bare alene og har alle dere, for da har jeg med meg en hjelpelærer, og I tillegg så har vi både 2 og 3 timer I uka, der dere kan velge hvilken time dere vil komme på, eller dere kan komme på alle 3 om dere vil. Så de som trenger mye hjelp kan bare komme 3 ganger I uka, og de som ikke trenger så mye hjelp kan komme mindre, det bestemmer dere selv. Så la meg bare ta øving nummer 2. Den ser fra I fjor, den ser sånn ut. Og her det litt om skiftanalyse, også fra makroøkonomi. Det har noe om etterspørsel å gjøre, og pris og etterspørsel. Altså hvordan, hvis du øker prisen, hvordan påvirker det etterspørselen? Hvis du øker prisen, så blir det sikkert litt mindre etterspørsel. Hvis du setter ned prisen, så øker etterspørselen. Så modellerer vi det der, altså gjør matematiske modelleringer, som gjør at vi prøver å beskrive den økonomiske verdenen. I dette tilfellet her så var det faktisk hentet fra rød, altså da vi ser at X antall personer som kommer og kjøper småretter og middagsmenyer på rød, og P prisen. Så klart at hvis du setter prisen veldig høyt opp, så kommer det mindre folk, men hvis det veldig, veldig billig, så kommer det mange. Og så skal vi faktisk finne ut her også, at hvis du setter prisen veldig lavt ned, og helt til det ekstreme, da, hvis det gratis lunsj, hvor mange kommer da? Da det sånn at da viser det seg her da, at da kommer det 100 personer. Hvorfor kommer det ikke mer enn 100 hvis det gratis? Hvorfor kommer det ikke 1000 personer? Og det skal vi forklare her nå, for hvorfor det den begrensningen, og det innebakt I den matematiske modellen. Da må vi skjønne hva det tallet 100 betyr. Vi skal ikke avsløre det nå, men det skal vi komme tilbake til senere. Da må vi forstå hva matematikken betyr I den praktiske verden. Så kan vi gå på neste Øving 3, det kostnads- og inntektsfunksjoner fra bedriftsøkonomi. Det skal dere helt sikkert ha. Og det et firma I Kristiansund som eksporterer klippfisk. Og vi skal regne på å først da finne at totalkostnaden gitt med det uttrykket her, gitt at enhetskostnaden var gitt det som var oppgitt tidligere I oppgaven. Så vi skal regne på kostnader, enhetskostnader, og hvor mye eller hvor lite vi produserer for å optimere noe. Og da optimerer noe, så mener vi da som regel I økonomisk sammenheng, dog ikke alltid, profitten, resultatet. Vi økonomer, vi ønsker å ha størst mulig profitt,
Og da ikke sånn at jo mer vi produserer, jo bedre det, for det ligger mye begrensninger. Altså vi har begrenset kapasitet, vi greier ikke å produsere så mye vi vil. Og hvis vi produserer veldig mye, så kanskje vi må pumpe på med veldig mye overtid. Overtid er dyrt, det koster ekstra, og da er det ikke sikkert det lønner seg lenger. Så vi finner den balansen. Typisk økonomisk problematikk som vi skal lære oss å løse matematisk. La meg bare prøve å finne neste oppgave slik at vi tar også et logistikkproblem. Ja, her er et logistikkproblem. Det er hentet fra faget innføringer, SCM 200, innføring supply chain management, det er dere logistikere, og fra operasjonsanalyse, den såkalte EOQ-formelen, som er en verdenskjent formel, en celebrity-formel, rett og slett. Og den har dere sikkert heller ikke hørt om, men den verdenskjente EOQ-formelen, som har noe med at hvis du lagrer ting på lager, så koster det å ha ting på lager. For da har du bindet opp kapitalen din, du låser kapitalen, og det koster å ha ting på lager for vedlikehold av lagerhus og sånne ting. Så det omgjør å ha minst mulig på lager i kortest mulig periode. Og når totalkostnadene er gitt ved det her, når du har bestillings- og lagerkostnader, altså da spørsmålet er om du er i bedrift, for eksempel Glamox. Hvor ofte skal du bestille råmaterialer fra underleverandører? Hver dag? Hver uke? Hver måned? En gang i halvåret? Ja, det skal vi ikke synse om lenger. Det skal vi regne på. Så når dere som logistikere kommer og sier at ja, vi foreslår det at vi bestiller utstyret vårt litt mindre ofte, i stedet for hver 14. dag, så tar vi det bare hver tredje uke. Og så sier sjefen dere, ja, hvorfor vil dere det da? Hvorfor er det bedre? Vi har holdt på å bestilt råmaterial hver 14. dag før, hvorfor skal vi nå begynne å endre dette? Jo, da kan dere slenge i bordet til sjefen deres, at så her, jeg har regnet på dette. Sånn er det. Og vi har litt å hente med besparelser på å gjøre det hver tredje uke i stedet for hver andre. Her er begrunnelsen. Vær så god. Og da skal vi ta utgangspunkt i kostnaden her, at noe er lagerkostnader og noe er ordrekostnader, for bare det å gjøre en bestilling er utgangspunktet forbundet med en liten kostnad. Det skal vi komme til mer tilbake til, og det lærer dere i de fagene, og her skal vi gjøre matematikken rundt det. Og dette her, ligning 10, er den verdenskjente EOQ-formelen. Jeg kunne selvfølgelig ha skrevet den på en annen måte. Jeg kunne ha skrevet economic order quantity, som det heter. Det kunne vi skrevet sånn. Er dere enige i det? Opphøyd i en halv. Men matematikerne, kanskje meg selv inkludert, synes det er så hippt å bruke så der kvadratrøyter at vi gjør det, men det er faktisk egentlig ikke noe vits. Og dere skal huske på det, at når det ikke står noe på balkongen her, så betyr det en halv. Den her er en kjempegod oppgave, som en beslektet oppgave også har blitt gitt på noen eksamener tidligere, så det skal vi trene oss på mye utover høsten. Og så bruker vi det her på et konkret eksempel. De lager, i Tomrefjorden så lager de på Solstrand, STX, i Tromsøfjorden, så lager de sånne supply-båter som dette her. Og om de lager sånne supply-båter som dette her, så bruker de fryktelig mye stål. Stålplata. Mange, mange kvadratmeter med stålplata. Og hvor ofte skal de kjøpe inn dette der? Hver uke? Hver 14. dag? En gang i måneden? Det skal vi regne på. Og det er faktisk gjort da. Det er ikke bare hentet fra lese lufta det her. Hvis du trykker på en hyperlink der. Så jeg så en reportasje i Romsdals Budstikke, så dette her er faktisk en reell situasjon, selv om jeg har funnet opp litt taller og sånne ting, slik at det ikke blir så veldig stygt.
og slik at det blir litt fint og ting går opp, så dette her faktisk basert based on a true story, som det heter i amerikanske filmer. Så da ser vi supplybåten der, en stor kontrakt som han fikk på Aukra og som bygges da i Tomrefjorden. Og da ser vi her, skal vi regne på, logistikk. Så her også skal vi se på noe annet som også har med kombinasjon av logistikk og økonomi å gjøre. Det på Kvernberget, og det inntektselastisitet. Det har noe, hvis antall personer som reiser med fly litt avhengig av inntekt. Altså hvis folk tjener mye penger, så kanskje folk begynner å reise mer. Og hvor følsomt det der? Altså hvis folk begynner å tjene mer penger, hvor mye eller hvor lite mer begynner de da å reise? Det her noe som heter elasticitet innen økonomien, og si hvor følsomt en for eksempel etterspørsel avhengig av andre parametre, i dette tilfellet inntekt. Skal vi regne på. Så det mye å glede seg til. Så alt det vi har gjort frem til nå, det virker kjedelig, men vi kommer fryktelig raskt dit hen at oi, dette trenger vi faktisk. Så jeg har lyst til å starte der jeg slutta i går, nemlig på den der, hvis vi går på side 25, så har jeg lyst til å regne på den der renteformelen en gang til, fordi at den illustrerer så ekstremt mye. Og hvis vi kan den skikkelig, så kan vi voldsomt mye. Da kan vi de elementære algebraiske operasjonene som vi behøver i logistikksammenheng og økonomisammenheng. Og alle slår opp på side 25 i kompendiet, der vi har kapitalen 100 000 som settes i banken ved år 0, og så viser det seg at etter 4 år så har vi greid å spart oss opp da, på grunn av rente selvfølgelig, til 125 000, og det skjer i løpet av 4 år, og vi skal finne hvilken rente det tilsvarer. Vi skal finne hvilken rente det tilsvarer, det problematikken. Da skriver vi bare opp renteformelen, og det blir litt, det som litt av problemet nå, at vi ikke har lært renteformelen enda, så blir det litt at vi bare skriver opp fra ingen stans. Men vi skal gå gjennom det senere i kurset og begrunne hvorfor renteformelen akkurat som den. For når dere forstår det som foregår behind the scenes, da kan du bare stirre på formelen, og så skjønner du hva det dreier seg om. Og nå kan det bli litt kryptisk. Så det her renteformelen, den skal vi vise senere. Skal vise senere. Og da mener jeg i hovedkurset. Og det her faktisk veldig likt den aller første oppgaven som vi ga et år her nå, med generalbudsjettligninga, at du har en ligning her som ser litt komplisert ut, og så skal du løse med hensyn på renta alene. Så de litt i slekt, disse der to oppgavene der faktisk. For her i den oppgaven her skulle vi løse med lille r alene, da litt algebra. Og det akkurat det samme vi skal gjøre her. Så det vi gjør, vi skal prøve å isolere denne. Og det jeg har lyst til å få da, jeg vil få vekk alle andre størrelser bort fra denne ligningen her, slik at vi står igjen med r alene. For det som oppgaven, å finne r alene. Og derfor så det første jeg vil gjøre, det å få vekk den k0-en. Og det første jeg gjør å få vekk den k0-en, da har jeg lyst til å kladde her bort på. Og det her favorittligning nummer 2, venstre side eller høyre side. Den faktisk veldig god, den ligningen her, for den illustrerer i prinsipp hvordan en matematisk ligning og husk også at det noen av dere som skriver ligninger uten likhetstegn, da får dere trekk. Dere nødt å ha et likhetstegn. Det alltid en venstre side, og alltid en høyre side i en ligning.
Men det jeg har lov til, jeg har lov å dele på K0 her, og jeg har lov å dele på K0 her. Jeg har lov å dele på hva jeg vil, bortsett fra 0. Det ikke lov å dele på 0. Men K0 har jeg lov å dele på, og hvis jeg gjør det, så deler jeg på K0 her, og det jeg gjør på ene siden, må jeg gjøre på andre siden. Det hovedpoenget. Hva gjør jeg nå? Hvorfor gjorde jeg dette? Da kan jeg stryke. Fordi at det står gange der, og bare derfor, fordi det står gange at med den der, den plussen der, gjør ikke noe, for den på en måte et annet sted. Men siden det står gange der og der nå, så kan du ta den bort. Hvis det har stått pluss der, så forget it. Men da står vi igjen med det her. Altså K4, K0 er lik 1 pluss R opphøyd i fjerde. Det var steg 1. Vi vil fortsatt løse den der alene. Og hva er det vi vil ha vekk i neste omgang? Da har vi fått vekk den K0 der. Hva vil vi ha vekk i neste omgang? Potensen, ja. Altså den fireren. Den vil vi ha vekk. Ja, men da gjør vi litt det samme en gang til, da. Venstre side eller høyre side. Hva er det vi skal opphøye begge sidene i her nå? Hva foreslår dere for å få vekk en fire? Da gjør vi en fjerdedel, ja. Så hvis de tar her, opphøye hele høyre siden i en fjerdedel, hva må vi da gjøre med hele venstre? Det samme. En fjerdedel. Ja, men da gjør jeg det, da. Først vi gjør det å ta opphøy en fjerdedel der. Det må liksom opp i øverste etasjen der. Og så må jeg ta en parentes rundt hele den. Og en fjerdedel der. Ja. Kan du si at det var en fjerdedel fordi at? Det er fire år som kunne rette etter. Hadde det vært 5 år, så skulle det vært en fjerdedel. Ja. Hvis det har vært 5 år her nå, det er helt riktig. Bra. Hvis det har vært 5 år her, så har det vært en femtedel. Det er helt rett. Bra. Så vi valgte en fjerdedel fordi at vi akkurat har 4 år. Bra. Og det som hovedpoenget da, her er det ganging. 4 ganger 1/4, det er jo 1. Så der kan vi stryke ting. Og da ser vi at da starter vi med venstre siden her. Den kan vi ikke gjøre noe med. Så da skriver vi bare K4, K0. Og så parentes er vi nødt til å ha en fjerdedel. Legg merke til en ting. Altså den parentesen der er som regel ekstremt viktig. For det hele venstre siden vi opphøyde i en fjerdedel. Og for å understreke det faktum, så bruker vi den parentesen der. Ok. Så det høyre siden. Jo, men det her er jo ikke noe annet 1 pluss R opphøyd i. Det er jo bare den eneren der som overlever. Opphøyd i første. Og når det er opphøyd i første, hva tenker dere da? At vi trenger den ikke. Så vi kan bare ta den bort. Opphøyd i første, det liksom er ingenting. Altså, det betyr ikke noe. Eller det betyr, når det ikke står noe, så er det opphøyd i første det betyr. Så den kan vi bare ta vekk, og da trenger vi faktisk heller ikke parentesen. Det er derfor vi valgte akkurat en fjerdedel, slik at det var 4 år, sånn som du sier. Så da slik at vi får igjen bare en ener, for den ene betyr ingenting. I den forstand at vi bare kan fjerne. Underforstått, når det ikke står noe, så er det en ener der. Nå skal jeg vise dere en ting som jeg ikke tror dere har lært på videregående. Men jeg tror at alle dere vet, men som dere ikke tenker på hva som foregår bak scenen. Den eneren der, nå er vi nesten i mål, for nå er den eneren der. Den vil jeg ha bort slik at vi får R mutters alene, for det er det som er hovedpoenget her, å finne renta her. Det betyr finn R mutters alene. Hva vil jeg gjøre med den eneren der?
Ja, hvis vi bare flytter den over på andre siden, ikke sant? Vi flytter den over på andre siden. Og hva man gjør da med å flytte den over på andre siden med fortegnet? Da blir det minus, ja. Det som egentlig skjer bak scenen, det er det at vi trekker fra minus 1 her. Og hvis vi trekker fra minus 1 her, kan man gjøre det her da? Da må vi gjøre det samme, trekke fra minus 1 der. Det er det som egentlig skjer her. For hvis det gjør det da, da trekker fra minus 1 her, og så trekker fra minus 1 der. Ja, hvorfor gjorde jeg akkurat det valget der? 1 minus 1, hva er det? Det er 0, så den går bort. Og så står igjen bare med K4, K0 og en stor parentes, en fjerdedel, minus 1 er lik R. Men det her er jo det samme som om jeg hadde tatt bare den ene som sto her, og sier jeg, ja, jeg bare flytter over på andre siden, og så bytter jeg fortegn. Det er den regelen vi husker fra videregående. Altså, vi bare tar den ene som egentlig sto her, og flytter den over, og da må vi bytte fortegn til minus. Det er det alle husker. Dette er det som egentlig skjer behind the scenes. For den lovlige operasjonen vi har lov å gjøre i matte, det er å trekke fra minus 1. Men i praksis så betyr jo det at det å bare ta den eneren som egentlig sto her og flytte over og ta til minustegn. Det er den regelen dere ble mekanisk lært til å gjøre på videregående skole. Men det som egentlig skjer bak scenen, det er dette her. Det er det matematisk riktige. Og dette her er backstage. Men når du har gjort det her så mange ganger, så vet jeg at ja, det er sånn, vi forstår det. Og da husker vi bare huskeregelen for å liksom være litt shortcut. Men det er mange som bare husker huskeregelen og ikke vet hva som faktisk skjer bak scenen. Og jeg har lyst til at dere skal vite dette der når dere gjør det. Og du har lov å gjøre alle mulige operasjoner på høyre side og venstre side, bare du gjør det på begge sider. Det eneste du ikke har lov til, det er å dele på null. Men bortsett fra det, så kan du dele på det du vil. Du kan opphøye det du vil. Du kan gange med det du vil. Du kan trekke fra det du vil. Eller du kan legge til det du vil, bare du gjør det på begge sider. Det er den store matematiske læresetningen, eller utgangspunktet. Og så husk reglene dere har da fra videregående, og flytter den over, så flytter fortegn og sånne ting. Det er bare en konsekvens av dette her. Det der er bokstavformelen, og vi regner på bokstaver. Vi regner på bokstaver så lenge vi bare kan, og helgen og helgen. Det er veldig mange som kommer direkte fra videregående, og for så vidt også andre, som har satt inn tall med en gang. Så satt inn tall allerede her. Men bare glem at det er 125.000 og 100.000. Det blir så mange nuller å styre og greie på. Regn på bokstaver. Og hold igjen, og hold igjen, og hold igjen, til du virkelig har isolert problemet og kommet hit. Dette er renta. Dette er renta som funksjon av den
kapitalen du har etter 4 år, gitt at du har kapitalen K0 100.000 i början, da renta gitt ved denne formelen alltid, uansett så lenge renteformelen gjelder. Så til slutt kommer tallene. Og ikke kom hit, ikke begynn her med tall, for da er det fryktelig lett å komme ut på ville veier. Hold igjen og hold igjen og hold igjen, regn på bokstaver så lenge dere kan, og så kommer tallene. Og da blir det her 125.000 delt på 100.000 opphøyd i en fjerdedel minus 1. Og det her, 125.000 delt på 125.000, det er jo 1,25. Det tar vi i hodet. Og så kan vi ta opp kalkisen og regne på å ta sammen. Selv om vi gjorde det i går, så er det veldig fornuftig, for det er på det nivået jeg vil vi skal bruke kalkis. Dette er et eksempel på hva jeg forventer og ønsker at dere vil skal kunne greie på kalkis. Og mens dere går på kalkis, så går jeg på Google. Jeg går inn og bruker Google til det. 1,25, og så er det der opphøydtegnet der, den der hatten oppe, og dem av dere som ikke vet hvor den knappen er på kalkisen, kan jeg vise dere i øvingstimen etterpå. Opphøyd i en fjerdedel, og husk dere hva det var i desimaltall? 0,25. Så det er opphøyd i 0,25, og så er det minus 1. Enter, da får jeg det tallet der. Får dere det? Får dere det tallet? Ja. Hvorfor er tallet den der? Veldig godt spørsmål. Hvorfor er tallet der i ligningen? Minus 1 av det regnet med å tenke på. Hvorfor er den eneren der? Jo, det er den eneren som kommer derifra. Og hvis du spør hvor den eneren der kommer fra, så skal vi begrunne det når vi kommer litt senere ut i kurset og lærer om geometriske rekker. For da skal vi lage en figur der vi innser hvordan ting fungerer, og da er det lettere å forstå det. Så vi vil vente med det, men la oss si at vi aksepterer renteformelen. Vi aksepterer at renteformelen ser sånn ut. Og sånn renteformelen faktisk ser ut da, når den er helt ren, er jo sånn som dette. Dette er renteformelen, uten den streken da. K4 eller K0 ganger 1 pluss R opphøyd i fjerde. Det er renteformelen. Så den eneren der, det er den samme som den eneren der, men som nå kommer på andre siden, derfor minus. Det er et godt spørsmål. Da ser vi hvordan eneren vandrer derifra, og så kommer den hit. Minus 1. Eller hit om det. Og sant? Minus 1 flytter på andre siden og flytter fortegget og sånn. Dette er behind the scenes. Nå skal jeg vise dere to hovedmåter å føre en matematisk ligning på, som er ekstremt viktig. La oss se på det her som et eksempel. Legg merke til det her at jeg har liktegnet rett under hverandre. Ser du på det? Sånn fører jeg en matematisk ligning.
Slik at det der på en måte venstresiden. Venstresiden er lik høyre, høyre, høyre. For, altså forskjellige versjoner av høyresiden. Så venstre er lik høyre, høyre, høyre. Altså en mulig måte å føre matematisk ligning på er venstresiden er lik høyresiden er lik høyresiden er lik høyresiden er lik høyresiden. Og så to strek foran og to strek bak. Dette et eksempel på det. To gode måter å føre en matematisk ligning på. Gjør utregninger. Den her liker jeg veldig godt selv. For da har du en venstreside, altså du har alltid en venstreside, og du har alltid en høyreside, men du kan ha forskjellige versjoner av høyreside. Og det det vi har her. Venstreside er jo fast, i dette tilfellet, R. Og så det høyre, høyre, høyre. Alt dette her er høyreside, men forskjellige versjoner av det. Venstreside er like høyre, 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 høyre. Det vi kunne ha gjort i stedet for, det å skrive venstreside eller høyreside, og så ekvivalenstegn, som vi ofte bruker. Det ikke nødt til å bruke det bestandig, ja. Man sier at det samme som venstreside eller høyreside, er lik venstreside eller høyreside, og venstreside eller høyreside. Dette to like gode måter å føre på. Dere kan velge selv om dere ikke bruker den ene eller den andre, men det i noen tilfeller mer hensiktsmessig å bruke den ene i forhold til den andre. Ser dere en av ulampene med å bruke den her? Kan være. Er dere som ser det? Hvis de heller får sånn, så ser dere at jeg måtte skrive. Så hvis det heller for der, så ser vi at metode 1 og 2 er lik. Ser dere det? Hvis det heller for der, så metode 1 og 2 lik. Så jeg er nødt til å skrive venstresiden 4 ganger, men her slipper billigere unna med å skrive venstresiden kun 1 gang. Så jeg liker godt den enere metoden. Av og til så kan det være hensiktsmessig å bruke den her, det skal vi komme tilbake til, men jeg veldig tilhenger av den, og det den jeg har praktisert her. Hvilken metode har jeg praktisert her, i denne blokka her? Dette her, føringsmetode 1 eller 2? Ja, det 2, ja. Fordi at når vi gjør sånne ting som dette her, når vi gjør operasjoner på begge sider, da den her mye, mye bedre. Beklager, den her mye bedre. For da trenger vi bare en høyreside og en venstreside, punktum. Og når vi skal gjøre sånne type ting, altså sånn dele på, opphøye en fjerdedel og do whatever, så toeren mye bedre. Så, jeg hoppet litt nå, beklager det, men bare en liten ting. Når det gjelder studieteknikk, og i hvert fall i mitt kurs når vi har et kompendium, så kan dere velge selv hvor mye eller hvor lite dere vil skrive. Og du ser at alt dette her står jo ikke i kompendiet, men dere vil skrive dette her på et eget ark, eller om dere vil skrise din her slik at du får det på rett sted, det bestemmer dere selv. Så av og til, sånn som på side 24, så har jeg laget ganske mye luft, så kan dere skrise inn der hvis dere vil. Så dere kan komme frem til den studieteknikken dere selv vil, og bruke den studieteknikken dere synes er best selv. Så vil dere skrive på ark og skrive det alt dere skriver på tavla, så gjør dere det sånn hvis dere føler at det er best. Hvis dere har lyst til å sitte mest mulig og følge med, og bare skrive det ekstra greia, 10% som vi snakket om, så gjør dere det, det er dere som bestemmer.
Om du kan skrive på eget ark eller føre inn her nå, det bestemmer dere også, men det kan være lurt å bare prøve å skrise inn her, så du har liksom alt på ett sted. Man tar bestemme dere selv, og dere kan bruke noe forkurset her til å liksom prøve å felle litt frem og tilbake, slik at når vi starter hovedkurset, etter åpningsuka, så har dere landet hvilken metode dere har lyst til å benytte fremover. Det bestemmer dere selv. Greit. Jeg tror ikke jeg har lyst til å begynne på faktoriseringen av timen her, så vi tar oss bare en pause. Så møtes vi igjen kvart over.